Lille Aurora Aksnes fra Bergen har blitt en av våre aller største stjerner. I dag så tar hun oss med inn i sitt univers. Hallo Aurora. Hallo. Velkommen til Spillerom i P2. Takk. Jeg må spørre først, hvordan kjennes det ut for deg å være Aurora nå i juni 2018, hvis du skal beskrive det med 2-3 ord? Det føles ganske likt som da jeg var liten. Eller at jeg fortsatt er liten, men at verden er blitt litt større. Og når du sier liten, mener du deg som barn, eller? Nei, bare sånn at jeg føler meg ikke at jeg er viktigere enn det jeg var når jeg var liten. Men så føler jeg meg like viktig som jeg har følt meg når jeg var liten. Men så er det veldig sånn at jeg merker den største forskjellen er vel at verden er mye større. Jeg har alltid visst at han var stor, men han er mye større min personlige verden. Og det er vel kanskje den største forskjellen. Hva synes du om å forholde seg til det, at verden din blir større? Det er av og til veldig overveldende, men da kommer jo det som en gang var min svakhet, som nå er min styrke. Det forsvinner inn i min egen verden. Kommer veldig godt til bruk da. Så jeg er veldig flink. Jeg gir meg selv pause ofte. Veldig snill med meg selv. Så jeg er veldig flink til det, å gi meg selv pause når jeg trenger det. Og lure meg selv vekk. Og bare tenke på akkurat det jeg har lyst til å gjøre akkurat nå. Hva gjør du da, når du tar de pausene? Det er min yndlingsting å snakke om. Det er så koselig. Jeg sitter ofte hjemme da, på rommet mitt. Og så elsker jeg dagslys. Eller sånn, ikke når det er sol. Så blir jeg av og til kvalm. Men hvis det er grått, sant, og da er Bergen perfekt for meg. Og hvis det er bare sånn grått, sånn deilig lys. Og så liker jeg å sitte og stirre på veggene mine. Eller ligge på gulvet og se opp i taket. Så tenker jeg på, kanskje jeg skulle malt noe fint i taket mitt, siden jeg ser på det så ofte. Jeg har ikke gjort det ennå. Men det er en flekk på ene hjørnet jeg ikke får vekk. Jeg lurer på hvordan han har kommet opp der, for det ser ut som kaffe. Så jeg tenkte sånn, hvordan har folk fått det opp der, for det er veldig høyt tak. Eller sånn sitter jeg og på en måte tenker. Så det elsker jeg. Og hvis jeg ikke er hjemme, så er det jo en bok, eller? Hvis du skulle male noe da, på en av de veggene dine, hva hadde du malt, tror du? Jeg hadde malt et helt univers. Jeg ser for meg at du er en som er flink til, altså da, og kanskje med disse pausene, og altså, sånn man snakker om være til stede i øyeblikket, men tenker du at du har en plan for karrieren din som artist, altså et mål? Det er også et veldig interessant spørsmål, fordi jeg tror hvis du spurte meg om det for 2 år siden, så hadde jeg sagt nei. At jeg vil bare lage musikk som jeg elsker, og så vil jeg spille det på min måte for folk. Men nå har det endret seg med den andre platen nå. Og så vet jeg allerede hva jeg skal gjøre med 3. platen min. Jeg vet på en måte alle stegene fremover. Jeg har tenkt veldig mye i det siste. Så jeg har virkelig en plan nå. Og det er veldig sånn, første albumet handler veldig sånn om altså All My Demons Greeting Me As a Friend, en lang titel, som handler om det å gå inn i seg selv og jobbe med sine egne ting. For at man må jo gjøre det før man kan gjøre noe annet, egentlig. Man blir på en måte ikke et funksjonerende menneske før man har gitt seg selv den oppmerksomheten man trenger. Og så er det nå album 2, andre steg opp, som handler om det da, og liksom, når du er klar for det, er blitt et menneske igjen, og liksom finne en slags sånn, det er et veldig sånn, hva heter det på norsk, empowering. Det er et veldig sånn, jeg tror det er masse i dette albumet som får deg til å føle deg mektig og sterk, som er utrolig viktig. Altså handler på en måte om litt sånn de som ikke blir sett, at de skal bli sett og hørt. Så det er på en måte sånn, en slags sånn forberedelse til å bli en slags kriger, så kan du kjempe for det som trenger å bli kjempet på. Og så nevnte du 3. albumet, altså har du allerede da tenkt på neste igjen? Hvor går du fra den krigeralbumet som nummer 2? Altså hvor går veien da? Etter det, å bli en kriger, sant? Først er det bare å bli menneske, bli en kriger. Og så er det det å på en måte gi fra seg litt at man, for livet handler ganske mye mer
enn oss selv. Hvis man trenger at det handler om oss selv, så må man absolutt gjøre det. Men når man har kapasitet, når man på en måte har det godt, så har man da plass også til andre folk, og se faktisk folk rundt seg. Og hvis ikke folk gjør det, så er det jo bare et tegn på at ikke man har det så bra ofte. Fordi flest folk i natur, altså tror jeg da, det er mange teorier, er snille, er gode. Så steg 3, skal det være hemmelig? Nei, det er jo ganske logisk. Det er jo bare det å se litt rundt oss, og bli enda mer en del av alt. For at vi blir matet med så mye, altså nyheter, og hele tiden så er det bilder, en reklame på en actionfilm om noen døende barn. Og det blir for mye at ikke vi lenger klarer å linke det til empati. Og det er helt naturlig, tror jeg, fordi at det er så mye at det er bare blitt en sånn det har på en måte nesten motsatt hensikt til det det prøver på. Det er veldig trist. Så å finne en måte å liksom bli akkurat som at vi er en stor organisme med masse drømmer. Der har vi tredje albumet. Ja, det blir tredje albumet. Ja, så flott. Du, Aurora, jeg tenkte at vi fra nå kunne ta 5 litt sånn, jeg kaller gjerne sånn svevende, flytende, luftige spørsmål, litt sånn på rappen. Høres bra ut. Ja, passer deg bra. Ja. Da begynner vi med første. Hvilket ord er du mest glad i? Finurlig. Det kom kjapt. Ja, men det er yndlingsordet mitt. Vil du utdype hvorfor, eller skal vi la det stå med det? Det er vel egentlig uttrykket folk har av humøret deres når de sier at noe er finurlig. Det er så koselig. Neste. Hvilken lyd elsker du mest? Akkurat nå, det endrer seg hele tiden. Det pleide når jeg var liten å høre på katten min purre. Det var yndlingslyden min av alt. Men når den døde, så ble yndlingslyden min lyden av regn som treffer skråtak. Det er veldig viktig at det er skråtak. Igjen greit at du bor i Bergen. Ja, jeg er kjempeglad i regn. Og det er forskjell på skråtaklyden og det flate. Ja, veldig stor forskjell. Ja. Hvis det er bare vanlig tak, så er det ikke yndlingslyden min lenger. Det er på skråtak. Da er det rett ned på sånn 5.-6. plass. Ja, minst. Hvem er din favorittheltinne gjennom hele historien? Kanskje prinsesse Mononoke fra en av Ghibli-filmene. Hun er en sånn skogskriger og rir på ulver og sånn, så det hører vel sikkert at jeg er veldig glad i henne. Okay. Vi får google det, vi som ikke kjenner den så godt. Hvem er favorittmusikeren din egentlig, Aurora? Jeg tenkte på det akkurat i dag, fordi jeg tenkte at jeg kanskje skulle prate om det. Og jeg tenkte nok at det er så mange. Favorittmusikeren. Jeg er veldig glad i Anne Brun. Så jeg er veldig glad i Enya. Veldig glad i et heavy metal band som heter Gojira. Men sånn i hjertemessig er det vel Anne Brun faktisk jeg har hørt på mest i mine egne dype daler gjennom livet. Og så er jeg veldig glad i Hebbe Kråkevik. Får med en lokal en også. Ja. 2 til. Har du et slags livsmotto eller motto? Livsmotto. Ja, det er vel egentlig jeg har vel egentlig ikke det. Jeg har en slags innstilling, kanskje, men det er jo et livsmotto. Jeg må skaffe meg et livsmotto. Jeg skal komme tilbake med et bra livsmotto. Okay. Men det er vel kanskje bare å være veldig til stede og se folk. Vite at folk trenger å bli sett. Alle du møter på en måte. Om det bare er en i heisen, eller en som holder oppe døren, og han som kjører bilen. Alle. Og se alle. Hvis du vil justere på den og finne enda mer sånn konkrete livsmotto, så kan vi ta det neste gang du kommer tilbake til spillerom. Hvis du kunne bo hvor som helst i verden, hvor hadde du bodd da?
Bergen. Ja, tenkte jeg at det kommer. Jeg elsker Bergen. Aurora, jeg vet ikke hvor opptatt du er av sport og idrett. Vil du se det på deg selv som som er glad i sport og idrett? Trening? Jeg er ikke glad i å se på det, men jeg er veldig glad i å utøve. Veldig glad i fjellturer, jeg elsker å springe. Ikke jogge, men sprinte på en måte. Og så var jeg veldig glad i høydehopping og lengdehopping og sånn jeg var liten og drev mye med turn. Så jeg elsker kroppen i sportverden. Kunne liksom alt det han kan gjøre, det er helt utrolig. Og det skal så lite til før man får ting til da, uansett hvor gammel man er egentlig. Bare man liksom begynner å bevege seg, er man plutselig. Det er skikkelig kult, synes jeg. Bevege seg mer. Jeg spurte nå litt siden fotball-VM er i gang. Hvis du var en fotballspiller, hvor ville du vært på banen da, Aurora? Jeg tror jeg ville vært er det spiss det heter? Ja. Høyre spiss. Fordi at jeg sparker best med høyre foten. Eller der man må løpe mye. Jeg hadde likt å løpt mye, tror jeg. Offensiv midtbane. Offensiv midtbane. Ja, da sier vi det. Aurora, det har vært veldig, veldig hyggelig å ha deg på besøk her i Spillerom, og jeg føler vi har blitt kanskje enda litt mer kjent med deg via disse spørsmålene her. Du skal spille på veldig mange festivaler i sommer, heldigvis, og da for det norske publikum noen i Norge også. Det er Stavernfestivalen, det er Stereofestivalen i Trondheim. Du kommer til Stavanger senere i august. Siste spørsmål, hva slags type artist er du på festival? Er du sånn som bare henger på sånn lukka områder? Menger du deg med publikum? Hvordan er du? Det går veldig på dag. Jeg er veldig opp- og ned person. Og høyre og venstre. Om en annen. Det er veldig sånn jeg er veldig glad i å gå ut og danse. Min favoritting i hele verden er å danse. Så jeg tar egentlig hver mulighet jeg har til å gå ut og danse i noen andre sin verden, rett at jeg har vært, på en måte, kommet ut av min egen. Jeg danser veldig mye på scenen nå da. Men da må jeg spare meg selv litt, for jeg blir så sliten når jeg synger. Ja. Men jeg elsker å danse med et publikum. Men hvis det blir for mye, hvis det er et sted der jeg er veldig kjent, så liker jeg å sitte backstage, kanskje. Drikke litt, elsker sprudle vin. Du er glad i det? Ja, veldig. Ja, hvis du følger opp til det, hvordan blir Aurora når hun blir litt sånn bedugga? Jeg blir veldig tankefull. Blir veldig glad i å danse. Jeg blir ikke veldig lik som meg selv. Bare at jeg blir kanskje enda mer at man jeg tror jeg blir en enda mer uforutsigbar person. Blir veldig lik. Bare litt enda mer ekstrem, kanskje. Enda mer Aurora. Ja.